Kjære Hydro Årdal. Gratulerer med 75 år. Historien om Årdal har en helt sentral plass i historien om det moderne Norge. Oppstarten i 1947 er uløselig knyttet til det moderne velferdssamfunnet vi kjenner i dag. Her skapte man arbeidsplasser for generasjoner, et levende lokalsamfunn, eksport og inntekter til fellesskapet. Med industri følger kunnskap og teknologi, og en stadig utvikling. I 75 år har Årdal vært i front som leverandør av bærekraftig aluminiumsproduksjon, og er i dag en viktig del av Hydros norske aluminiumsvirksomhet. I de neste 75 år skal vi sammen ta nye steg for å bli enda bedre og forsterke posisjonen som en muliggjører for et bærekraftig og lønnsomt grønt skifte. Gratulerer med dagen! For en arbeiderpartileder og for en statsminister så klinger Årdal spesielt godt når vi tenker på historie, nåtid og fremtid. Og det jeg i dag vil hylle, det er Hydro i Årdal, et jubileum som kommer i slutten av januar, 75 år. Årdal er en bauta i norsk industrihistorie. Her er det tradisjoner, men ikke minst pågangsmot og fremtidsmot. Lokalsamfunnet kjenner industrien, bidrar til industrien. Hydro er en aktør i det norske samfunnslivet som følger den norske historien og legger også grunnlag for fremtiden. Ordføreren er min nære venn og inspirator i mye. Så politisk og industripolitisk og alt det som er knyttet til Årdal ønsker jeg lykke til med. Jeg gratulerer Hydro for den lange innsatsen, de ansatte og de som skaper ny teknologi for en fremtid vi sammen skal møte. Og jeg håper det blir en fin feiring. Det fortjener dere virkelig etter 75 år, og lykke til med de 75 neste.